President, jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til fiskeri- og kystministeren. Kystkulturforeningen Sjøråk har sendt søknad om tillatelse til å bruke en tidligere reketråler til turistsafari med base på øysamfunnet Røver i Haugesund kommune. Fiskeridirektoratet har avvist søknaden, men sier i avslaget at departementet bør se på saken. Saken dreier seg om reiseliv, distrikts- og fiskeripolitikk og stedsutvikling. Det virker som regelverket ikke er oppdatert om å bruke tråler i en slik sammenheng. Vil statsråden bidra til at foreningen får drive med turistråling og oppdatere regelverket? President, departementet og regjeringen er opptatt av utviklingen av reiseliv som næringsvei langs kysten. Det er lagt fram en egen strategi for kystbasert reiseliv, der ett hovedmål er å bedre samarbeidet mellom fiskeri- og havbruksnæringen og reiselivsnæringen. Vi vil finne samarbeidsflater som gagner lokalsamfunnene og begge næringer for å legge til rette for samarbeid i stedet for konflikt. Sånn skal også de tradisjonelle næringene nyte godt av utviklingen av reiselivsnæringen i stedet for å bli fortrengt. Og det er bakgrunnen for at jeg i januar har et møte mellom reiselivsnæringen og fiskeri- og havbruksnæringen om videreutvikling av relasjonene mellom de to næringene. På møtet så ble det diskutert og gjensidig orientert om utfordringer og muligheter for ytterligere samarbeid mellom næringene. Departementet arbeider videre med oppfølgingen av den strategien. Og vi har hatt møte med Kystkulturforeningen Sjøråk 25. februar, og vi tar med innspillene deres i det videre arbeidet. Når det gjelder den konkrete saken, så er det sånn at det fartøyet man her ønsker å bruke til å ta med turister og andre ut for å tråle reker, er tatt ut av fiske gjennom en av strukturordningene. Utgangspunktet er at sånne fartøy skal ut av fiske. Som regel skal også fartøyene kondemneres. Men det kan gjøres unntak for fartøy som, og jeg siterer fra paragrafen, som har antikvarisk verdi eller kan brukes til allmennyttige formål til foreningsarbeid eller lignende. Det er viktig å sikre at strukturordningens formål ikke undergraves ved at fartøyene senere blir gjeninnført i aktivt fiske, uansett om det er ordinært næringsfiske eller annen virksomhet som har utnytting av de marine ressursene som økonomisk grunnlag. Så den konkrete saken den reiser altså to problemstillinger. For det første adgangen til å bruke trål som fiskeredskap i strid med de alminnelige reglene for redskapsbegrensninger for fartøy som ikke er registrert som fiskefartøy i merkeregisteret. Og for det andre så er en sånn næringsmessig bruk av nettopp det her fartøyet som er tatt ut av fiske gjennom strukturordningene. Siden den konkrete klagesaken er til behandling i departementet, så kan jeg ikke si noe mer akkurat nå om utfallet av saken. Men det er imidlertid viktig å være oppmerksom på de to problemstillingene jeg her nevnte, og se dem hver for seg. Det betyr at et, og jeg understreker, eventuelt avslag i den konkrete saken ikke skal forstås som et utslag av manglende interesse i departementet for å legge til rette for kystbasert reiseliv. Det vil være viktig for Norge fremover å utvikle det kystbaserte reiselivet. Så jeg vil starte et arbeid for å se på hvordan vi i større grad kan legge til rette for at den næringen kan gjøre bruk av marine ressurser, både gjennom fangstrettigheter, samhandling med fiskerinæringen og eventuelt på andre områder. Kambe, vær så god. Takk for det, president. Jeg er ikke helt fornøyd med svaret, president, fordi jeg føler vel at fiskeri- og kystministeren er mer opphengt i regelverket som det er i dag, i forhold til sånn som det burde være. Det er altså opplagt at regjeringen har et ganske godt arbeid, som er tverrpolitisk forankret i Stortinget, i forhold til reiselivssatsingen. Det heter blant annet i regjeringens visjon: turer med fiskebåt og opplevelse av ekte foredlingsanlegg, for eksempel for tørrfisk, fugle- og hvalsafari og kystkultur i form av tradisjon og lokal historie, har stort potensial i reiselivssammenheng. Og han vil ha økt kunnskap og engasjement for kystens kulturhistorie, kombinert med kystens kulturarv, og bevare kulturverdier på land og til sjøs, som er typiske for tidsepoker og blant annet ting, som statsråden er inne på. Jeg vil si at statsråden bør arbeide for spørsmålet er ikke kommet av tilfeldighet. Altså, regelverket i dag åpner ikke opp for turisttråling, rett og slett fordi ingen har kommet på det før å bruke sånne utrangerte trålere til dette. Spørsmålet til statsråden er: vil statsråden bidra til å fornye regelverket, sånn at det kan skje?
Statsråd Berg-Hansen. Det kan vel ikke være særlig oppsiktsvekkende at jeg er opptatt av å følge et regelverk jeg har. Det legger jo selvsagt i sakens natur. Det må jo ikke være til forhinder for å tenke nye tanker og se på nye muligheter. Nettopp, som må representanten inn på, for utvikling av ny næringsaktivitet langs kysten. Jeg er selv kystboer, har bodd på kysten hele mitt liv og er særdeles opptatt av næringsutvikling på kysten. Det skal være liv laget på kysten. Så kan det godt være at regelverket er til forhinder nå. Den konkrete saken er jo til behandling. Vi vil jo få se utfallet av den. Men for da nettopp forhindre konflikt mellom tradisjonell fiskerinæring, som fortsatt er en av hovedpilarene på kysten, så er det jo viktig å greie å ha to tanker i hodet samtidig, og det er nettopp det jeg forsøker her. Kambe, vær så god. Ja, jeg synes vel statsråden, i og med at saken er til behandling, har vært til behandling en stund, kunne benytte anledningen til i dag og faktisk å si noe mer konkret. Da velger jeg altså å tro at statsråden er negativ. Og det synes jeg er veldig dumt, fordi dette er en konkret sak som alle regjeringens satsingspunkter i forhold til reiseliv, i forhold til kystkultur, småsamfunnsutvikling, kriteriene sitter bare og blinker på at dette prosjektet er noe som kan treffe. Og da skal jeg ha en følgende utfordring til statsråden, president. Dette er jo skriftlig referat, vi får jo dette på. Følgende begrensninger i en sånn kunne vært lansert. En geografisk grense, en tidsbestemt grense for når de kan drive med aktiviteten, en mengdebestemt grense for hvor lenge og hvor mye og hva de kan ta opp, en leveringsplikt, gjerne til godkjente mottaksanlegg, begrensninger på trålerstørrelsen, at båten er godkjent for turister, og selvsagt han ikke lenger kan kjøpes og selges og komme inn igjen i ordningen på ordinært fiske, og ikke gjennomføring. Dette er småstedsutvikling, reiselivsutvikling og kystkultur alt i ett. Statsråd Berg-Hansen. Beklager med at blyanten ikke virket som leger, så fikk jeg ikke notert alle punktene, men det blir skrevet ned, og jeg skal absolutt ta med meg alle punktene. Jeg skulle gjerne gått inn i en diskusjon. Enkelte av dem hører jeg allerede er problematisk, knyttet som jeg sier, opp imot tradisjonell fiskerinæring, men det å trekke en konklusjon at fordi at vi har saker til behandling i departementet at jeg dermed er negativ, det synes jeg er en forhastet konklusjon. Vi skal behandle saker på en ordentlig og god måte. Så skal jeg se på om regelverket er en hindring for å utvikle gode kystbaserte reiselivsbedrifter. Det vil nå da tida vise, både i forhold til den saken og i andre saker. Men jeg er, bare for å understreke det, veldig positiv til å utvikle et reiseliv på kysten som er da basert i de ressursene vi har. Og da er det helt opplagt at de marine ressursene er sentrale i det området.